Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag er det video nummer 4 i juli-bloggserien vår om glutenfri mat. I dag skal vi lage en pastarett med en, det jeg tror er en enkel saus. Jeg tar og finner opp det her litt sånn som det går, så vi får se hvordan det blir. Vi håper at det blir godt. Det du trenger, det er... Stjernen i showet er glutenfri pasta fra Urtekram. Den har jeg kokt, så den er ferdig kokt i bollen her. Jeg legger bare en tallerken over, så den holder seg varm. Så har jeg stekt en pakke med kylling- og kalkunkjøttdeig, som jeg også legger en tallerken over, så den holder seg varm. Vi har to stilker med stangselleri, en finhakka gul løk og en finhakka sjalottløk. Så har vi litt parmesanost. Vi har oregano, chilikrydder, en boks med mutti tomater, litt grovhakka, altså skorst hvitløk. Så har vi pepper, litt epleeddik og balsamicoeddik. Og til slutt så har vi en 4-5 cherrytomater som jeg bare har skjært i skiver. På ommen bak meg så står det nå en stekepanne med ca. en teskje olje oppi og blir varm. Oppi der så skal vi ha løken og sjalottløken og la den bli myk og blank, som det så fint heter, før vi har oppi hvitløken. Hvitløken har jeg oppi litt senere, for hvitløk blir veldig fort brent, så den tar jeg litt til sist. Så da bare begynner jeg med det her. Oppi bollen her skal jeg nå blande sausen vi skal bruke. Begynner vi med tomatene. Jeg liker de her veldig godt, for de er så finhakka, så det er liksom, det er saus omtrent fra du heller det ut av boksen. Oppi der så har vi til å begynne med en spiseskje med epleeddik. En spiseskje med balsamicoeddik. Og så bare rører vi det sammen sånn. Så har vi oppi litt grann chili. Smak deg til her sånn at du ikke brenner opp med en gang. Og så har vi oregano. Nå begynner løken å få en litt sånn blank farge. Da tar jeg oppi stangsellerien. For det skal også steke en stund etter, eller før jeg har oppi hvitløken. Så da får det stå og godgjøre seg litt der. Vi tar også oppi litt pepper i sausen. Da har jeg oppi en spiseskje til med balsamicoeddik. Da tilsetter vi to spiseskjeer med hvitløk. Nei, to teskjeer med hvitløk. Det siste vi skal ha oppi sausen vår før vi heller den oppi stekepanna sammen med løken og sånn, er litt parmesan. Making it rain! Or snow. Nå heller vi det her oppi. Vær forsiktig, for det kan begynne å koke og sprute med en gang. Og så lar vi det her koke, og så smaker vi underveis og sjekker at smaken er riktig og sånn. Og så når det er varmt, så er det da ferdig. Nå er sausen ferdig, så da bare har vi kjøttdeigen oppi her. Svusjeti svusj svusj. Og så rører vi den inn. Jeg tok nettopp på stekepanna. Og helt til slutt så bare legger jeg oppi tomatskivene og bare blander det inn.
Nå lukter det veldig godt i hjemmet vårt her, så nå tenkte jeg at vi skulle servere opp og spise litt. Og helt til slutt, hvis man har lyst på, så drysser man litt mer parmesan over. Og da er middagen ferdig. Eneste som gjenstår er bare å hive i seg, og ikke hive i seg, spise sakte, folkens. Men å kose seg med middagen i hvert fall. Ikke dårlig. Det var veldig godt. Jeg kan lage pastasaus. Gi en tommel opp hvis dere likte denne videoen her. Abonner hvis dere har lyst til å se flere videoer. Vi legger ut videoer hver eneste dag. Neste uke er det siste videoen i bloggserien vår nå i juli, så da blir det den siste glutenfri oppskriften, i hvert fall i denne bloggserien her. Legg igjen ønsker fra andre oppskrifter eller andre bloggserier dere har under her, og så snakkes vi i morgen. Ha det!